i dag. Hallo! Hallo! Hei! Hei! Kom igjen. Liksom da kan gjøre med folk da, Ja, hvis ikke få den hjelpen. Men jeg trodde du gikk i en helt annen retning med oppgaven. Ja, men det var liksom så spennende, så jeg følte liksom at en kunne... Hei! Hei. Vi bare sitter og prater om Maria sin oppgave. Ja. Jeg har lurt på å ta en ny vinkling inn på psykosomatisk førstehjelp i stedet for. Okay. Som er litt sånn, som man bruker spesielt i Røde Kors da, som liksom, det er liksom så viktig å ta vare på sinnet i førstehjelpsprosessen. Ja. Jonas, jeg bare lurer. Han bare løp ut av døra, sa at det var en overraskelse. Okay. Så jeg vet ikke, han kommer sikkert hvert øyeblikk. Men du har jo totalt endret retning på oppgaven. Jeg trodde du skulle gå... Jeg synes dette er dritspennende, liksom. Hvorfor? Men hvordan gikk det på hytteturen, egentlig? Det var veldig bra. Ok. Ja. Så... Hva skjedde? Eller? Nei, hva var bra? Nei, altså, det var liksom godt å få lov til å være alene litt sammen. Og så fikk vi på en måte snakket gjennom alt, og... Okay. Ja, så det ble egentlig bare en skikkelig fin tur. Ja. Du fikk sagt alt du... Ja, men altså, nå er det veldig bra. Vi har hatt det skikkelig fint. Ja, men det var bare sånn plutselig, så bare... Eller, hva... Ja, altså... Hei! Hei! Jeg trodde ikke jeg skulle se deg igjen. Så fort. Hei. Godt å se deg. Det er deg. Ja, selvfølgelig. Ja, jeg vil egentlig gerne benytte anledningen nu til at først og fremmest sige velkommen til, og også lige til at sige et par ord til dig. Fordi det sidste år, det har været et år med en masse tunge perioder, og jeg har ikke behandlet dig så godt som jeg burde have gjort, og du har givet mig en masse chancer, og det kan jeg virkelig mærke, at jeg er meget taknemmelig for. Der er du ligesom kommet ind som et lyspunkt, og bare været alt for god for mig, egentlig. Og vise mig forskellen på ægte venner og falske venner, og de ting, vi har snakket om. Og du giver mig bare lysten til at leve igen, og lysten til at fortsætte med at leve. Og det er kun på grund af dig. Og det er kun sammen med dig. For jeg elsker dig, Mina. Jeg elsker dig for evigt. Det gør jeg virkelig. Du er det bedste, der er sket for mig. Jeg elsker dig altså. Ja, skal vi ikke skåle? Ja. Det var litt mye. 60%. Jo, men sånn 60% da, altså sånn, det er greit nok liksom 7%, 10%, sant? Men Mina. Hei. Jeg bare tenker sånn, det er bare 2 uker siden dere slo opp. Og så på en måte er det bare en liten hyttetur, og så skal det liksom være fint. Kan vi være så snill og snakke om det her senere? Den tar var det. Jeg synes den var fin. Ekte og uekte venner. Hva er det egentlig med den? Kommer han liksom til å slutte å være med Daniel og alle de Stovner-guttene? Ja. Og du tror på det? Ja, kan du ikke bare la det ligge? Vær så snill. Jo, præcis. Det er jo nemmere, at man ligesom har det helt samlet. Fordi hvis du lige pludselig ikke når det,
Du har sett Outlander, sant? Nei. Det er ingen som eier kultur. Altså, det er en fantastisk serie. Altså, det er på en måte det er kostymedrama. Men på en måte ikke, og så er det en romanse der. Altså, synes du ikke det er helt jævlig å være der inne? Hva tenker du på? Jeg bare tenker på at Jonas kommer tilbake etter alt han har gjort, og bare tenker at litt sånn store ord og en fin tale kan fikse alt. Ja, men det virker jo som at de har snakket sammen på den hytteturen og funnet ut av ting, sant? Altså, jeg vet ikke om du vet hvor mye som har skjedd egentlig, men altså, Mina har vært helt ute av seg i et år. Hun har vært så mange kvelder hjemme hos meg og bare grått, fordi at hun vet ikke hvor han er, sant? Han har bare forsvunnet i mange dager. Og så skal vi bare stå og se på det, hæ? Jeg vet ikke helt hva jeg skal gjøre. Fordi jeg bare vil ikke at Mina skal bli såret igjen. Nei, jeg skjønner det. Men kanskje det beste er å bare la de to finne ut av ting selv. Vi liksom bare står her og ser på at hun blir såret på nytt. Altså, Mina er et voksent menneske. Hun klarer å ta vare på seg selv. Det beste er kanskje bare la de to finne ut av ting selv. Ja, da får vi bare stå og se på da. Nå har han lovet å ikke henge med Daniel og hele den gjengen der. Men han lyger jo fortsatt. Hvordan vet du at han lyger? Han sto utenfor og snakket med Daniel. Snakker han med Daniel nå? Ja, han snakket med Daniel på telefonen utenfor. Hvordan vet du da at det var Daniel? Nei, men når jeg gikk inn hit, så sto han og snakket med Daniel. Det må jo ha vært Daniel. Det var Daniel. Altså, kan du huske det? Ja, jeg husker hva du sa. Det var, den her aften har næsten været helt perfekt. Skal du sådan, hvorfor det? Vil du vide, hvordan jeg kan gøre den perfekt? Og så gør jeg det. Okay. Og den sad lige, altså lige i skabet. Jeg skal lige tage den. Ja. Hey. Hej. Nej, jeg er stadig hos Mina. Ja. Funker det? Ja, absolutt. Det ser jeg for meg. Perfekt. Ok. Vi gjør det perfekt. Ja. Skjønner. Kom vi videre i historien, eller? Nej, jeg har ikke sagt noget mere. Altså, så var det videre på restaurant. Ja. Dagen efter. Det var dagen efter. Dagen efter, ja. Ja. Og så det er så blevet hendes yndlings lidt efter lidt. Ja, selvfølgelig. Hvem snakket du med? Hvad mener du? Hvad? Altså, nu? Altså, hvorfor skal du vide det? Nei, jeg var ute på hvem du snakket med. Jamen... Nå? Jamen... Jeg snakkede med min mor. Er det sjovt? Hvad? Hvad tror du ikke på mig, eller hvad? Hvem var du snakket med utenfor da? Hvornår? I stedet da jeg kom, så jeg at du snakket med noen i telefonen. Ja. Og hvad så? Men det var din mor, eller? Utenfor, før jeg kom ind. Ja, det var også min mor, jeg snakkede med. Hvad... Han lyger jo. Hvad mener du? Du snakket jo med Daniel. Med Daniel? Ja. Daniel? Ja. Snakket du med? Nej, jeg har ikke snakket med Daniel. Ja. Snakket han med Daniel? Thea. Hørte du han snakke med Daniel? Ja. Altså, Mina, jeg har ikke snakket med Daniel. Og det ved du også godt. Men hun hadde jo ikke løyet. Det gør hun så åbenbart. Tror du mere på hende, end du tror på mig? Men Thea hadde ikke løyet. Det gør hun så. Hun sidder og lyver. Mina. Hun sidder åbenbart og lyver. Lige op i mit ansigt. Prøv, jo, du sidder der og lyver. Nej, jeg gider ikke at blive anklaget for noget, jeg ikke har gjort.
Så du skal slappe af derovre. Du skal slappe af derovre. Jeg gider ikke at blive anklaget. Nej, hold din kæft. Jeg har ikke snakket med Daniel. Men Mina, hun sidder og anklager mig for noget, jeg ikke har gjort. Og det gider jeg ikke at stå model til. Du skal altid blande dig i vores for... Hold din kæft! Hold din kæft, sagde jeg. Mina, jeg går nu. Skal du med? Mina. Jeg går nu. Skal du med? Mina, kom nu. Kom, Mina. Vi går nu. Nå, så vil jeg så sige tusind tak for en pissehyggelig aften. Det har været helt fantastisk. Specielt tak til dig. Du er kraftedme så fucking utrolig, mand. At du skal stå og blande dig i andre folks ting. Du sidder bare derhjemme og græder snot i din egen lejlighed, fordi du ikke selv kan finde dig et eget forhold at gå op i. Så gider du at blande dig i andre folks ting. Jeg er så pisse træt af dig, mand. Det er kraftedme sindssygt, at du skal slippe afsted.